sann, det er meg igjen, Blythe. Du har nok aldri møtt noen som min venn Sunil. Til min store overraskelse havnet jeg nylig et nytt vennskap med en helt unik mungo. Magi! Kan du forestille deg de magiske eventyrene jeg får være med Sunil Nevla? Noen dager i dyrebutikken er Sunils magi litt grann russen. Forsvinn! Og frykten hans kan ta over. Hva gjør vi? Hva gjør vi? Men andre dager funker magien hans helt perfekt. Tre! Og hei, tre! Jeg blir bedre! Kult! Han kan bytte plass med en kjent filmstjerne, slåss mot kobraer og bruke sine hypnotiske evner. Hans synske evner hjalp meg til og med å spore opp noen helt spesiell. La oss ikke si mer enn det. Skjønner dere? Det er litt av et magisk eventyr når Sunil er med. Det er sant! Ikke gå glipp av all moroa med mine helt unike kjæledyrvenner, bare på Littlest Pet Shop.